Rekruttene skal gjennom 7 forskjellige hindre. På enkelte av hindrene vil man bli sendt videre dersom man ikke klarer å forsere det innen 2 minutter. Ut fra hvor lang tid de bruker, vil de få poeng på en kjønnsdelt skala fra 1 til 9. Disse poengene er viktige å få med seg for å overleve rekruttperioden uten å risikere dimmekamp. Åh, jeg er så lite sterk her, Rune. Jeg gruer meg skikkelig til det. Jeg gleder meg litt, da. Det ser veldig gøy ut å gjøre det her. Go team! Åh, helvete, skott også. Det er din rekrutt romerst. Jeg har slillet meg klinten på veten. Det går bra, da. Det er veldig kjapt, da. De fleste rekruttene behersker første halvdel av løypa meget bra. Men etter 20 meter med intens kryping i grevlingen, bruker mange mye tid på å få igjen pusten. Herregud. Still. Helsike. Hva glemte jeg? Pust. Ja, det tauet var bare døvt. Og så står du og ser på hun sår sånn, så jeg sånn, jeg kan godt prøve litt til, men det er helt lost case, liksom. Du låser tauet. Det er jo det som jeg klør. Jeg har ikke styrke igjen, da. Åh, herregud! Åh! Yes! Bra. Veldig bra jobba. Det var helt jævlig.